restriksjoner. Ja, ok. Det to nødutganger. Den ene der oppe, tror jeg. Og den andre der nede. En der og en her. Ja. Hvis det begynner å brenne, så skal de øverste radene ut den øverste nødutgangen. Følge etter nærmeste vakt til nærmeste nødutgang. Men det julesvaren den her, så jeg ikke helt sikker, men ja. Ok, vi går videre. Ja, her ser vi en mann som peker i luften. Men hvis vi går videre, så ser vi det samme igjen. Ja, det veldig kult. Ok, men dette kommer til mening nå, fordi nå ser vi det samme igjen. Ja, men da går vi bare videre til neste slide. Skal vi se om presentasjonen klar? Nei, men da bare starter vi da.
Jeg ble som alle andre svært opprørt da det ble klart at KON skulle ut fra KRLE. For hva står KRLE for? Kristendom, kjærlighet og vennskapen. Men nå som KON er borte, hva sitter vi med da? RLE. Religion, livssyn og etikk. Så KON i KRLE står altså alene. Kristendommen står alene. Så hvordan kan vi gjøre kristendommen med spennende og aktuell undervisning igjen? Jeg gir dere gym. Altså gym og kristendom. Gym er jo også et av favorittfaget til mange unge. Og med meg har jeg tre kjente og kjære gymaktiviteter tilsatt en dose kristne verdier. Først ut, stikkball med stein. Det er den som selv er fri for synd får kaste første steinen. Vi har dødball, som blir til oppstandelsesball. Og så tenker jeg en sånn Cooper-testen frem og tilbake fra Jerusalem. Gimk, takk for meg. Ja, altså, dette er jo gode ideer, men det er dessverre slik at vi har fått streng beskjed om at kristendommen må holde seg minst 50 meter unna skolen. Riktig ikke. Se på den her, dere. La oss tenke. Det viktigste er å ta vare på KON. Og hvor er det enkleste å få eksponert bokstaven nå til dags? Hva er det som er på vei opp og som bare blir mer og mer utbredt? LGBTQ+. Og hva gjemmer seg bak kvisteinene her, man tror? La oss ta den sammen. LGBTQKRF. LGBTQKRF. Takk for meg. Lært dette hadde vært hos kjernefansen. Se på det her. Hvilke andre steder er det enkelt å eksponere bokstaver? Hva er det som er på vei opp, og som bare blir større og større uten å ende siktet? Viken! Og hva er i sentrum av Viken? K. Kristendommen. Vi omdøper Viken til kun K. fylkeskommune. Og hvis K. fylkeskommune er for minimalistisk, LGBTQ Viken. Takk. Ja, altså, gode ideer, men det er dessverre ikke helt det vi ser etter. Beklager, altså. Ja. Men, jeg sendte nettopp en melding til sønnen min. Skal vi se? Hei, sønn. Håper alt er bra med deg. Lenge siden sist. Hadde vært hyggelig om du kom på middag en dag snart. Du vet, du har alltid en plass rundt bord her. Selv om du ikke lenger er den lille gutten vår. Og se hva han svarte. Ja! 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 Oh.
frivillig til å bli med ned på scenen? Det hvis man lister med endelig med det! Fredrik Solvang. I dag skal vi ha en klima. Og vi starter med opprop. Sylvi. Ja. Erna. Ja. Guri. Ja. Trygve. Ja. Jonas. Nei. Da skriver jeg at Jonas ikke er her. Jeg er her. Jeg er her. Audun. Ja. Fint. La meg stille deg dette spørsmålet, kjære partiledere. Hva tenker dere om å sette en sluttdato for oljeboring ved norsk sokkel? Trygve. Kan jeg spise? Jeg rakk ikke lunsj. Ok. Audun, hva tenker du? Om mamma, om spørsmålet mitt. Om mamma. Om oljeboring med norsk sokkel. Åja, nei. Jeg tenkte at vi hadde en kahoot her i slutten av forrige debatt, og det var jævlig gøy. Så om dette muligens noe vi kan gjøre igjen. Er du komfortabel med det, Guri? Ja. Hvis dere veldig flinke og svarer på alle spørsmål, så kan vi godt ha en kahoot i dag også. Okay. Men ja, tilbake til spørsmålet mitt. Jo, dette er sikkert fryktelig dumt, men... Lett opp hånden før du snakker, Jonas. Vær så god, Jonas. Jo, dette er sikkert fryktelig dumt, men jeg tenker det viktig å se saken fra begge sider. Fordi man først har begynt, er det vanskelig å stoppe. Godt sagt. Erna, fikk du med deg hva Jonas sa? Nei, men jeg fikk ny high score på Subway Surfers. Jonas, ta det en gang til. Jo, jeg tenker det viktig å se saken fra begge sider, fordi man først har begynt, er det vanskelig å stoppe. Sylvi, vil du utdype det? Nei, jeg egentlig ganske enig i alt som har blitt sagt. Ja, hvordan da? Den ene andre siden, det var veldig bra. Jo, takk. Guri, har du noe til for? Ja. Trygve. Kan jeg gå på do? Ok, greit. Ok, det er brannalarmen, så da lar vi alle ting ligge og gå rolig etter døra to og to. Guri, det brenner. Er du helt syk i hodet? Ja. Applaus til alle som er sønnen! Sånn for mennesker som helhet. Du kan diskutere etikken rundt det å finne opp fusjonsbomben, men det å finne ut hvordan en atomkjerne kan spalles opp i to mindre deler samtidig frigjør betydelig mengde energi,
og putte inn til våpen, jo tusen kjempesmart. Ja, det kjempesmart. Det kjempe-nerd. Oppenheimer da? Ja da! Pyrer Oppenheimer, pyrer Oppenheimer! Ned i krattet! Ned i krattet, ned i krattet! Jævlig folk som du møter krattet, altså. Åh, en edderkopp, vil du bli vennen min? Au, du vet meg, jeg trodde var vennen, hva? Skjer det noe? Ja, jeg blir bitt! Fyre på, du liksom så... Du liksom så lett å hoppe! Jeg ikke så før, nå annerledes! Ja, du har jo ikke noe tryner, jo! Nei, ikke det, den følelsen jeg aldri har kjent på før! Fyre på deg, du kåt? Nei. Eller kanskje litt. Men samme det! Det klarer skikkelig på, men jeg tror kanskje allergisk med sånn radioaktive edderkopp igjen nå. Han trodde han skulle bytte Spider-Man! Bare fordi han også heter Peter Parker og ble bytt av en edderkopp! Akkurat som ekte Spider-Man! Slede er Spider-Man! Nei, det var nok bare en ful, ass. Eller et ful. Nei, det var en ful, hva faen? Ja, faen, hvis ikke fra nørdoppen er mer Peter da. Eller forresten... Peter. Gjorde matteleksa ditt i tirsdag. Det er ABC-formen og to streker under svaret. Ja, så mister vi lisensen vår, slik det så skjedde i mars med anonyme prokrastinatører. Gunn-Turi, kan ikke du begynne? Hei, jeg er Gunn-Turi. Hei, Gunn-Turi. Ja, som dere kanskje vet, så ble jeg tvangssendt hit til disse møtene, fordi ingen av mine fem leger klarte å diagnostisere meg med ebolaen da. Ja, og kan ikke du minne oss på hvordan du fikk ebola i Norge? Du fikk det ikke i Norge. Fortell om deg, kjære. Fortell om hva du gjorde. Bitter du her? Kan ikke legge deg en død snart ord? Nei, vi kom hit for deg å åpne om problemene våre. Ja da, så jeg var på fly på veien fra Marokko, satt på samme rad som en kjekk marokkaner. Hadde da sex med marokkaner på flyet, så sånn endte jeg opp med Boland da. Ja, det hørtes jo ikke noe bra ut. Nei, men jeg synes meg som Tord, for han satt i setet mellom oss. Ja, det var sånn jeg fikk Ebola. Jeg har faktisk også Ebola. Ok, var du også i Marokko, eller? Nei, jeg hadde sex med Tord. Ok, og hvordan vet dere at dere har hatt ebola? Hvilke symptomer har dere hatt? Sår hals og vondt i hodet. Personlig har jeg opplevd temperatur over 38,6, tretthet, parentes, fatigue, diarré, kvalme eller oppkast, og blod i brystmelk og vaginalsekret. Jeg har opplevd anfall av ekstrem aggressivitet, urinering i 1-2 minutters perioder, etterfølt av trøtthet og ukontrollert bjeffing. Siden for ebola er under deg nå. Nå er du på epilepsi for hunder. Jo, men jeg har det også. Epilepsi for hunder. Dere, unnskyld. Jeg ble bare skikkelig dårlig. Jeg trenger medisinen. Åh, Mette, nei, du trenger ikke den medisinen. Jo, men jeg er jo syk. Ja, du er kanskje syk, for denne hypokondrien er åpenbart en sykdomis. Jeg ser, oi, ja, der døde jeg. Ok, men da må jeg og Mette ta en prat, så alle sammen ut. Herregud.
nå lenger, Mette? Nei, men da hadde vi mulighet til å løse det som to voksne. Da skal jeg bare... Ja, hallo? Ja, da ligger det enda en hypokondre her og spiller død. Ja, hun heter Mette Bjørgvin. Åja, hun skulle vært på møte for tungørte med tuberkulose. Ok, men hvem er det som er etter oss da? Anonyme nekrofile? Ja, men da bare la henne ligge. Ja. Jeg lærte å fly på
problemer, så vi går videre. Ja. Jo, men vi går videre. Jo, vi går videre. Men det lysbildet var ikke noe viktig engang. Ja. Ok, men nå driter du meg ut foran alle disse menneskene. Ok, men kan vi bare glemme dette? Som alkepunkter. Hvordan går det med deg for tiden? Det går bra med meg. Hva med deg? Tja, litt sånn. Kom si. Kom si, du sa. Er det noe galt, komma? Jeg bare sliter litt med selvbildet. Hvordan da, komma? Jeg så usikker meg selv, og føler at ingen forstår meg. Hæ? Hva mener du? Hver gang jeg gjør noe, er det alltid dette menn etterpå. Ja, men hva med den gangen du redde en fyr fra å bli skutt? De lærer fortsatt om deg i grunnskolen. Vent, ikke skyt han. Det var legendarisk, mann. Og så, ikke vær stygg mot deg eller noe. Jeg bare føler at du mye mer kul og populær enn meg, og at jeg bare hamner i skyggen av deg. Nei, kom. Når du sier det, så er liksom utgangspunktet alt i mitt liv bare dritenkelt og uproblematisk. Jeg har jo mine greier jeg på. Hva da? Jeg er ikke skip. Jo, men det er kjempefint. Fint! Det er jo forferdelig. Du, det er ikke noe du trenger å stresse med. Jeg skulle bare ønske jeg var normal. Men du er jo normal. Det er jo ikke noe forskjell på punktet med eller uten beskjed. Eller er det det? Jeg vet ikke. Og det er ikke så viktig uansett. Alt på arket er sånn som det er. Det skal være. Hvis du er beskjed, da er du ment til å være det. Akkurat som at det med fet skrift står i fet skrift, og det med understrek har understrek. Alle delene av arket er jo like viktige for at det som står der skal i melding, vennen min. Hei! Jeg hørte det dere sa om at alle burde være den de er, og at alt er like viktig. Jeg synes det var kjempefint! Hva er det? Du er det styggeste jeg ser! Jeg vet ikke hvordan jeg skal holde meg, Tutte! Min kjærlighet for deg vil alltid være sann. Du gjør meg komplett. Når jeg er med deg, føler jeg meg sett. Du er min favoritt, og jeg elsker deg mer enn jeg elsker å spise kritt. Helt siden første gang jeg så deg, visste jeg at du var den ene. Min fremtidige kone, på deg vet jeg at jeg alltid kan lene. Når du ikke er hjemme, spiser jeg kritt på rommet alene. Ja, du er min kjære, min alt, min beste venn. Å være sammen med deg er alt jeg vil være, mens jeg samtidig knasker på den hvite tavlepennen. Du er så smart. Ja, du er tross alt utdannet lærer. Mitt favorittkritt er det rosa, så klart. Og jeg liker når du tar med deg grønt kritt hjem fra jobb. Jeg synes det smaker litt som pære. Pære er egentlig ikke favorittfrukten min, men når det kommer til kritt, er det det mitt hjerte begjærer. Men jeg liker også de som smaker druer, jordbær, kirsebær og så videre. Men ingenting slår pærer. Det er mange som ikke vet at kritt har fruktsmak. Men det er bra, for da blir det mer kritt til meg. Jeg elsker virkelig kritt, og jeg liker å stappe hele kjeften min full av kritt, og en gang stappe det inn bak. Kjære, jeg elsker deg.
hvis jeg faller, så faller ikke med meg. Hvis du faller, så knekker du lårhalsen. Hva skal det bli? Ingenting. Sier du at jeg benskjør? Nei da. Jo, det sier du. Du sier at jeg benskjør og svak og... Nei. Ja, det sier du. Men jeg skal vise deg benskjør. Skal du slå meg nå, da? Nei, det skal jeg absolutt ikke. Haja! Jeg har ikke fylt den opp. Au! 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 Helt ubrukelig! Helt ubrukelig? Se nå, da. Du min. Kom her, tårn. Jeg har fylt på dette. Jeg vet jeg har fylt på meg, den gjør det. Hæ? Hæ? Ganske kult! Jeg kaller en blokade! Wow, kjempekult! Gjør det igjen, da. Jeg kan bare gjøre det en gang med krig. Kan ikke høre på meg! Jeg kongen! Nei, jeg dronningen, og jeg lar meg drikkespill ditt! Du kan ikke holde meg igjen lenger! Jeg kan gå hvor jeg vil! Nei! Ok, boys, hvem skal bli den nye dronningen min? The last time we talked, Mrs. Smith reduced me to tears. I promise you, it won't happen again. Attract you to have a closer with my creases smile. Am I too dirty? Am I too flirty? Do I like what you like? I could be hopeful, I could be hopeful, guess I'm a little bit shy. Why don't you like me? Why don't you like me? Så jeg skjønner ikke helt hva han kan ha sagt til dere. Jeg følte at når du begynte på ungdomsskolen, så begynte det liksom... Altså, du begynte å ignorere han da, at han bare ble usynlig. Jeg har jo aldri aktivt ignorert Skiberg. Ikke det! Du har ikke sett på han en eneste gang i kveld! Han har jo sittet rett ved siden av deg! Ja, det er kødden han, og dere synes det er gøy enn at jeg har en fantasivenn der, liten. Jeg synes det er lett i stedet å holde på meg i kveld. Ok, det skjønner jeg ikke helt. Altså, du har ikke sett på den eneste gang i kveld. Du snakket i munnen på han, du har ikke ledd av vitsen hans. Manipulative jævel! Ja, i hvert fall. Det vi prøver å se er at du skylder han en unnskyldning, sånn at vi kan komme oss videre fra det her. Unnskyld, jeg, Skibert. Herregud, du er helt syk i huet. Du snakker bare ut i lufta. Ja, han er jo på do! Sånn. Nå kommer han. Åja, ok. Unnskyld, Skibert, jeg mener det. Han sitter her nå. Med oss. Unnskyld, Skibert. Se han i øynene, da. Men hvor er han? Nei, Skibert! Herregud, Albert, hva har du gjort? Du slo jo Skibert rett ned! Herregud, unnskyld, Skibert, jeg skjønner ikke hva som skjer med meg nå. Hva? Unnskyld, det er ikke nok nå lenger. Hva skal jeg gjøre? Ja, men slem. Stryk han på pannen og gi han et kyss. Slikt her, Mans. Hva slik terne hans. Hva?
veldig mange punkter og sånn da, fordi jeg synes det mer oversiktlig på den måten. Ja, her ser vi da individualisme. Hamsun og Dostojevskij, modernistiske verden. Og jeg skal snakke litt om individualisme, Hamsun og Dostojevskij, modernistiske verden. Hvem det? Jeg hjerneserungen din, Tuva. Ok, men jeg midt I en prestasjon og så pass. Hvor resten? Jeg alle hjerneserungen din, Tuva. Alle? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, vi alle fem. Prestasjonen går ikke så bra, gjør den? Nei. De andre på gruppa, vi møtte ikke opp, og nå står jeg helt alene, og du aner ikke fordi du... Vet du, Tuva? Vi hjerneserungen dine. Vi deg. Skjønner du ingenting? Du helt dum I hodet? Ok, men kan dere I hvert fall gå bort? Fordi hvis jeg så dere nå, så kommer I hvert fall folk til å tenke at det fucket opp. Jeg tror ikke det, Tuva. De kommer nok til å tenke på andre ting. Nei. Som hva da, liksom? Jo, altså, det kan hende at de tenker på for eksempel... Avokado der. Thank you.
were the one listening to my heart instead of my head. You found another one, but I'm the better one. I won't let you forget me. You left me falling and landing inside my brain. I know it's all in my head. Som typisk Martin kunne ha gjort. Hva faen? Hold kjent, Martin, du nerd. Sier du så står jeg opp med tre apelsiner I munnen. Det ikke gøy engang, Martin. Jo da, du skjønner det når du dør. Har du inside jokes med Martin nå og nå? Åh, jeg vil dø, jeg vil. Fred deg selv da! Ja vel da, hvis dere insisterer så. Men da må dere love å si fra neste gang dere arrangerer gruppeaktiviteter innad gjengen, ok? Ja, men da gjør jeg det, alle ser. Ble. Sånn, nå det. Nei, det skal ikke gjøre det. Det skal ikke kjipt være død. Vi har støkket, Martin, du må tilbringe en de tiden med Martin. Støkket. Hold kjeft, Martin. Make me bitch. Hold kjeft. La. Jeg skal bare drepe deg, Martin. Hvis vi ikke slutter å kødde med deg, så kommer han til å begynne å si. You can't tell by the way I use my mouth. I'm the only trash on time and tone. You're sick now. We kicked around and so was mine. It's alright, that's okay. You may look the other way. I am the sirens of our bullshit. New York Times of fake on me. Stay the light.
vi ses. Once the smell has settled, it will never go away. What do you mean by that? I feel so sorry for you, little man. There is nothing I can do. It's too late. Please, please. I can't do this on my own. You have to help me. Okay, I will help you. But first, you will know one thing. It is hopeless. How will this end? Så hvis alle tar opp telefonene, da går jeg på akkahyt.it og skriver inn koden på skjermen, så får dere bestemme skjebnen til businessperson og vaskepersonellet. Lykke til! Takk for spillet. Oh my god, they're here. What are we going to do? I will take the blame. Quick, give me your clothes. And also your papers. They reek of fart. Okay. Oh, how can I ever repay you for this? You don't need to repay me. Just be kind to everyone you meet. Always. I promise I will. Thank you.
Jeg skal nå holde en presentasjon om gullfisk. Gullfisk er dyre med kort hukommelse. Jeg skal nå holde en presentasjon om gullfisk. Gullfisk er dyre med kort hukommelse. Da lurte jeg dere. Jeg skal nå holde en presentasjon om gullfisk. Gullfisk er dyre med kort hukommelse. Der lurte jeg dere! Dubai, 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 Dub
Sandgaske Kulturhus! Matteboka mi, Snorkus matte for alle første trinn, som står på agendaen. Dette en relativt vanlig mattebok, men har et mye høyere fokus på mangfold, noe som ekstremt viktig. Så da synes jeg bare hopper rett til oppgave 1. Skal vi se? Oppgave 1. Per og Kari og Fatma har 15 epler. Per spiser 8 epler. Hvor mange epler har han ikke spist? Riktig svar. Per har ikke spist 7 epler. Oppgave 2. Per, Kari og Fatima skal på butikken. Fatima er Per og Karis gode venn. Hun en del av gjengen. De kjører gjennom seg 20 kilometer i timen. Det 1 kilometer til butikken. Hvor lang tid bruker de? Fatima tror de kommer til å bruke 4 minutter og 20 sekunder. Riktig svar, 4 minutter og 19 sekunder. Bra tippet, Fatima. Oppgave 3. Per og Kari kjøper 1 rosinbolle hver. Det 12 rosiner i 1 rosinbolle. Hvor mange rosiner har de kjøpt til sammen? Fatima venter i bilen. Hun har dessuten diabetes type 2 og småspiser på sine medbrakte alternativer. Riktig svar, 24 rosiner. Oppgave 4. Per, Kari og Fatima har kommet hjem igjen. De skal se på DVD. Per har 4 DVD-er, Fatima har 2 og... Nei, hvor Fatima? Vent litt, hvor Fatima? Per? Jeg vet ikke hvor Fatima er. Men du må jo vite hvor Fatima er. Hun jo vennen din, bestvennen din. Kari, hvor Fatima? Vi kan ikke fortsette uten Fatima. Jeg vet heller ikke hvor Fatima er. Riktig svar, 3 DVD-er. Faen, det jo ikke mening uten Fatima.
Oppgave 5. Kari og Per ser på film. Filmen var i 2 timer og 27 minutter. Ring på døren. Hvem er det? Vent litt, er det Fatima? Kari, er det Fatima? Kari åpner døren. Det er Fatima. Hva skal jeg gjøre? Fatima står og ser på Kari. Fuck, hvor har Fatima vært? Hvor har du vært, Fatima? Det glemte meg bilen, låste døra, kom og slå. Vi glemte den i bilen, låste døra. Ja da, jeg kan høre det også. Men du må nesten bare la meg gå. Filmen var i 2 timer og 27 minutter. Hvor er det Fatima så ute? Hvordan kom du til bilen, Fatima? Jeg stang togget mitt inn i et vindu om og om igjen, så fikk jeg et vindu. Du har fått meg syk i hodet, Fatima. Men nå må du gå. Hvorfor det? Fordi, hvorfor kan ikke Fatima være her? Bare stol meg, Fatima må gå nå. Ja, men hvorfor det? Fordi snart kommer oppgave 6. Ja, men hvorfor er det så farlig? Det er for kjent. Løp! Oppgave 6. Det er fullmåne. Fatima blir til varulv. Hun river ut strupen til Kari og angriper Per på en måte kun en varulv kan. Hvor mange lemmer av Per igjen da? Riktig svar, 0. Bra jobbet, Fatima! Argentina, eller er det bare presentasjonen som heter det? Ja, Tom. Tom Argentina. Ja, eller bare Tom.
jeg hadde jo vært veldig fin den ene for klassen. Ok, klasse. Husk dette når dere presenterer. Det veldig viktig å presentere tema før dere begynner å snakke. Så hvis jeg skulle holdt en presentasjon om for eksempel en klokke, som noen som vil svare? Klokke? Du? Memen på, herr Kimsen? Vine. Og når var det de fant denne memen?
Er ikke det 7 år siden da? En 7 år gammel mene. Og stemmer det ikke at de fikk en telefon fra 2015? Jo. Og hva ville 2015 si? De ville ha humoren sin tilbake. Så 2015 ringte og ville ha humoren sin tilbake. Ga de humoren deres tilbake? Ladies and gentlemen of the jury, han innrømmer det. Han stjålet fra 2015. Jackson, det blir alt for dumt dere ser. Hvor i salen? Hvor var vi? Elisabeth, ikke skriv ned. Elisabeth, les fra referatet. Nei, det personlig. Det sikkert ikke noe bra engang. Vær så snill. Jeg skriver ned alt han sier og gjør. Han hamrer i takt med min hjerteslag. Kan du ikke se det, mitt hjerte blør? Det vil være med han til dommens dag og dømmes til forvaring i hans flammes glør. Men det var kjempe synes du det? Objection! Kjærlighet til luften! Så støy! Jeg må bare få min egen statement. Jeg har mitt hjerte! Kjøs! Dette en gledesdag. Kim Kimsen, du her med found not guilty av å stjeles fra 2015. Og dra på TV. Yes! Let's go! Signaturmumet sitt på Mummipappa! Nytt! Ja, er du klar for det, eller? Ja!
i dagbok. I dag klarte jeg endelig å sparke en stein hele veien hjem fra skolen. Og da ble jeg skikkelig glad. Men, kjære dagbok, hvorfor snakker du om meg hele tiden? Hvordan går det med deg egentlig, og hva tenker du på? Hvis bare du hadde hatt en stemme, hva hadde du sagt da? Nå hørte jeg en sylof. Dagbok! Ja? Du kan snakke! Ja. Ja, vi skal det. Men hvordan? Verden er full av magi, Kim. Hvis man bare ønsker noe nok, så kan det alltid komme i oppfyllelse. Fett, ass, men... hvordan er det å være en dagbok, egentlig, da? For det meste ligger jeg jo under sengen din. Men noen ganger kan jeg se solskinnet på gulvet, like ved siden av meg. Solskinnet som gir menneskene sine smil. Den skinner aldri på en liten dagbok som meg. Det var fint, ass, dagbok. Jeg skal aldri legge deg under senga mi enn jeg lover. Men, du gjør ikke vondt når jeg skriver dagbok? Nei, ja. Hvordan det? Du skrek sånn i sted bare. Åja. Nei, nei. Bare skriv, du. Nei, jeg vet ikke helt ja, altså. Nei, du. Alt blir bedre når man skriver om det. Ok, da. Au! Men dagbok, du skriker jo smerte! Neida. Jeg beklager. Jeg har bare tenkt på noe fløyt du skrev for en uke siden. Sorry. Jeg har ikke vondt. Bare fortsett. Ja, kanskje. Det går helt fint. Jeg er her for å lytte, Kim. Men da må du love at det ikke er vondt. Jeg lover. Sikker? Jeg er sikker. Ok, da. Ja. Så jeg gikk inn på skolen der, ikke sant? Og ja. Som du vet, så er vi naturfag på morgenen. Ja. Og som du vet, så sitter Eline, som jeg hater, som sitter bak meg. Ja. Og hun klarer ikke å slutte å puste nesa. Dagbok, hva er det du gjør? Ikke stopp! Asj, dagbok! Tenner du på hver eller noe? Nei, hvorfor spør du? For det går ikke, ass. Jeg kan ikke ha en sånn dagbok. Jeg vet det, da. Unnskyld. Unnskyld. Ja, det går fint, ass, bare ikke gjør det igjen, eller noe? Jeg har vært en slem dagbok, har jeg ikke? Du var litt slem akkurat nå. Si at jeg har vært litt slem, liten bitch-dagbok. Hold opp, dagbok! Nei, unnskyld. Jeg skal slutte. Det har bare vært så stress, og de må holde på alle disse hemmelighetene dine i det siste. Hva mener du med det, da? Jeg vet alt, Kim. Alle de tingene du aldri ville sagt til din beste venn engang. Jeg vet det. Jeg vet alt om deg. Nei, det gjør du ikke. Jo. Nei! Skriv! Og si at jeg har vært en slem bitch-dagbok. Hallo! Hvem var det? Saksen min! Er det deg? Nei, her! Jeg har sett hva dagbok kan gjøre. De kan bruke denne med klippene. Jeg kommer alt til å bli mye bedre. Jeg lover. Ok, jeg gjør det. Nei! Jo! Nei! Alle dagbok, du tar det og lover! Takk, Saksen. Dagbok kan være skikkelig creepy. Det var det så lite. Du er så snill. Ferdig? Jeg sa at du var snill. Fuck yeah! Sånn, hva som ligger bak all skitten. You get me? Dere har lagt meg stå her, i stedet sånn, i denne løv forelesningssalen.
Jeg har legit blottet meg selv for alt av usikkerhet og indre sjeleliv. Kun for at dere skal øve på kilder. Yes, sir. Bro, man trenger ikke å øve på kilder. Det bare tekst på en skjerm. Du kan bare lese det opp. Wikipedia. Google bilder. Artikkel om han her. Aften på søvn. Eller er